Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Zombie Cubes. Dette et spill jeg har laget et par videoer på tidligere på kanalen. Jeg har spilt tre forskjellige baner, tror jeg. Men det en bane som ikke vi har spilt, som jeg tenkte jeg skulle ta nå. Jeg har spilt både House, jeg har spilt Lab, og jeg har spilt Plane. Men jeg har ikke spilt Casino. Og hvis dere aldri har hørt om det spillet her før, jeg har spilt det på kanalen tidligere, som jeg sa. Men dette et spill som er laget av en kompis av meg, som har vært med på kanalen tidligere. Han heter Atle. Han har laget dette spillet, og han har, hvis dere har lyst til å sjekke det ut selv, så er det på Steam til en billig penge, og så kan dere teste det ut gratis på App Store, slash iPhone Store, eller hva søren det er for noe for iPhone-bruker her. Så er det bare å sjekke det ut, jeg kommer til å legge mest sannsynlig de samme innstillingene, den samme infoen som jeg har ladet på de andre videoene hvor jeg har spilt de andre banene her i beskrivelsen, hvis dere har lyst til å sjekke det ut. Og jeg tenkte, vet du hva, når det en bane som ikke vi har spilt, så må jeg i hvert fall ta med den da, og det Casino. Jeg vet ikke om han har gjort noen særlig oppdateringer siden sist jeg spilte på det spillet her. Det ikke noe, så veldig mye til customization på karakteren og sånt, blant annet. Du kan ta opp skill pointsa og litt sånne ting, og så er det liksom, det ikke så mye, det ikke noe customization greier her, men til hans sitt forsvar så har han vært veldig opptatt nå i det siste med noe eksamensgreier, så ikke noe grunn til å gå på sosiale medier og klage på grunn av det at ikke han er oppdatert. Han har mer enn nok å gjøre. Jeg vet ikke helt om han kommer til å komme noen flere oppdateringer på det spillet her, men uansett, nå babler jeg. Jeg skal i hvert fall som sagt spille Casino. Det kan være at lyden er litt sånn ustabil, at det er litt høyt både på meg og på spillet, så jeg kommer bare til å snakke litt ekstra høyt sånn at dere hører meg, fordi jeg tør ikke å endre på noen lydinnstillinger nå, for de lydinnstillingene jeg har nå er egentlig ganske perfekte til alt annet jeg bruker, men her går det ikke an å sette ned lyden, tror jeg. Du kan bare skru den av. Da skru vi av, jeg vet ikke om det er bare musikken eller lyden, men jeg tør i hvert fall ikke gjøre noen innstillinger på opptaksprogrammet mitt da. Men igjen, nå bare ble jeg. Vi skal spille Zombie Cubes. Hva er det jeg trykker på for noe? Jeg skal play it der, ja. Jeg skal spille det nye mappet, eller mappet som ikke har spilt da, som Casino, for jeg ganske sikker på at jeg har spilt Plane, Lab og House. Ja, jeg trenger å sjekke opp det. Jeg ganske sikker på det. Uansett, vi skal spille Casino. You wake up after a rough night, out only to find yourself trapped inside a casino. Alright. Nå har jeg ikke spilt Zombie Cubes på en god stund, og tenkte bare at det her må jeg... Nå må jeg spille litt Zombie Cubes igjen, i hvert fall om jeg har hvert fall ett map som ikke har spilt da, så må jeg ta også spille det. I hvert fall også... Nå vil vi se om han legger til noen flere maps etter hvert. Har jeg noe åpen forresten? Jeg har en pistol. Fader, det er lenge siden jeg har spilt, ass. Det er en pistol av noe slag. Her er det litt sofaer og litt... Jeg vet ikke hva som er på bordet der. Jeg regner med at det skal være sånne... Vi er et kasino da, så det må jo være noe... Et eller annet med det å gjøre, men jeg vet ikke helt hva. Ok, men skal vi se. Vi samler opp litt sånne ting vi kan crafte med og sånt her. Her er vi inne på toalettet. Igjen så er det et eller annet på gulvet her. Er det... Det ser ut som kyssemerker, låter jeg si. Men jeg regner ikke med at, at folk her inne ligger på alle fire og kysser på gulvet. Det ville jeg i hvert fall ikke gjort i disse koronatider, men... Oi, hvor visste jeg? Det er ikke trutemunner selvfølgelig, men hva fader er det for noe? Vet du hva? Jeg vet ikke. Og så er det greiene på bordet her da, jeg vet heller ikke hva det er for noe. Skal vi se, den døra her koster i hvert fall 1000. Vi får vel noe bedre våpen. Ja, det er sånne, selvfølgelig sånne chips, holdt jeg på å si. Sånne... Ja, jeg spiller jo ikke... Aldri vært på noe casino og spiller ikke noe poker eller noe sånt, men det er de der chips-greiene, de runde... Jeg regner med at det er det der, for det at det ligger her inne, og at det ligger der inne på bordet, det skjønner jeg ikke helt. Det er et bord det der, ikke sant? Vet du hva? Jeg vet ikke. Skal vi se. Vi tar for å samle opp litt penger. Det går greit nå. Jeg håper at det er noen flere våpen der inne. Veldig intens musikk, i hvert fall. Nesten Payday 2-musikk der. Så får vi se. Jeg tror faktisk jeg overlevde ganske lenge på Plane. Så jeg kommer ikke til å si bare til runde 50 eller sånt nå her, men så det blir en grei lang video hvertfall da. Jeg tror vi åpner her, ja. Det er gulvet, ja. Er det teppet? Det er teppet selvfølgelig. Det ligger på gulvet. Men hva i helske er det for noe? Regner med kanskje det er sånn at... Jeg vet ikke, er det kondomer? Det var det første jeg tenkte, men jeg tror ikke det er det, altså. En boost. Jeg må ha et våpen, jeg. 250 for en annen type. Det stemmer de eksploderte.
Jeg trenger et bedre våpen, men jeg vet ikke hva. Her er heisen, som ikke jeg kan ta. Jeg må i hvert fall ha noe bedre enn en pistol. Vi er på runde tre allerede. Her er en trapp. Og det ligner på de Pokémon-trappene. I Pokémon-spill, altså. Og her har vi det, vet du. Nå er vi inne på kasino-opplegget her. Vi ligger på gulvet her også. Jeg regner med at det er, jeg vil si at det er de chipsa. Jeg vil ikke, jeg skal ikke si det 100%, men jeg tror det er de. Hvis jeg skal tippe på noe, så er det de. Ok, som sagt, jeg trenger et bedre våpen. Jeg kan komme inn her for 500. Det er en hagler inn i hvert fall, jeg kan ta den. Mer crafting items. Jeg husker ikke oppskriften på de forskjellige crafting-greiene da. Den kostet mye. Jeg har ikke nok penger. Hvertfall ha en, ja, et bedre våpen. En assault rifle eller noe sånt, den har ikke vært bedre, men helst ikke er det. Invincibility, ja. Er det sånn da cash, jeg håper å si, hvor mye penger av de, kanskje? Cash-zombier. Da er det en hagle, hvertfall, og så bytter du våpen ved, du trykker på Q, ja, ikke sant? Jeg vet ikke hvor mange våpen de kan plukke opp av gangen, men dævlig, det er ikke så dårlig det greiene der, nei. Jeg har klart en sånn spread-greier på det, hvertfall. Right. Så langt så greit, vi er på runde tre. Men hvordan, vi kan kanskje ikke ta den heisen. Vi gikk inn her, her var det en hagle. Litt crafting shit. Vi går oss ikke inn der. Så kom jeg ikke meg inn der, så vi prøver å gå ned igjen. Igjen så kan jeg ikke bruke den, det er bare en, er det bedre enn pistolen jeg har? Det ligner jeg veldig på den jeg allerede har da. Jeg tror det er samme, faktisk. Eller vet du, hva sto det, var det ammo? Det koster mindre, er det for å oppgradere? Nei. Jeg vet da, faen. Jeg får en boost på 5000, jeg vet ikke hva den boost er, om vi får mer ammo kanskje, eller? Vi kan bære mer ammo kanskje. Sammenlegg det, og det var ikke noe. Her i starten vi kan plukke opp en ny sånn crafting item, og jeg helst ikke det. Åh, damen! Jeg kanskje bare... Der er en som gløder også. Ja, jeg ser som at vi får litt mer poeng av de. Han eksploderer. Pow! Skal vi se. Oh, damn! Vi kan ikke gå gjennom der. Der er... Åh, nei! Helsike, da ble jeg skadet. Åh, damn! Hva er det for noe? Åh, times two. Fader, de er i trappa der, så det er litt sånn... Det er litt kleint! Men nå har vi times 2. Den er snart over allerede. Shit. Jeg kan få litt rann. Jeg sitter fast. Au! Nei, jeg kan ikke dø allerede! Jeg har ikke... Jeg må reloade. Åh, Jesus, da er det sånn jeg dabba på runde 4. Det hadde vært tidlig, altså. Helsike. Jeg satt fast også, og trodde jeg... Fikk jeg ikke skyte i, men det var jo selvfølgelig for jeg måtte reloade, og så ble det... Det ble kleint. På runde 5. Men jeg har lyst til å komme meg videre. Et sted hvor du har litt bedre våpen, hvertfall. Men jeg kommer jo ikke til denne. Jeg regner ikke med at jeg kan jeg hoppe over her, eller betale. Jeg vet ikke, ass. Hagle. Må jeg crafte dette? Men jeg må kanskje sprenge noen dører, eller vegger, eller sånt nå. Ikke speedboost, ja. Kan jeg sprenge opp den, liksom? Det er noe rom imellom her. Vet du, jeg må kanskje... Er det der hvor... Veggene er ødelagt, men jeg kan sprenge litt, de som er... Her vet du, her kommer vi... Nå kommer vi inn her, og her er en ny trapp. Oh shit. Åh, der vet du, nå snakker vi. Damn. Hey, motherfucker! Ok. Det var litt tidlig, synes jeg. Men vi fikk litt mer... litt mer XP. Ok. Ja, det er min rekord der, enn med at folk har gjort det bedre enn det. Nei, vi prøver igjen. Runde 12 var litt... Nei, det var ikke runde 12. Det var ikke så langt vi kom der, så vi er nødt til å... Vi må prøve en gang til, for det der var... Fikk jeg endelig et nytt sted, altså. Jeg skulle hatt en crawler av noe slag. Nå har vi en... Dette er en ny sang, er det ikke det? Jeg tror jeg hørte den i en av de første banene. Ja, men da vet jeg det i hvert fall. Det var litt vanskelig å se de dørene på hvor jeg kunne gå videre og ikke kunne gå videre. Men jeg så det nå. Det var tidlig å dabbe, altså. Fader heller. Nå har jeg ikke spilt på en stund da, og jeg ble jo fanget i en sånn veldig klein situasjon, da.
kleint sted som jeg satt meg fast i stad. Men er den revolveren der noe bedre? Magnum eller noe kanskje, jeg vet ikke. Få samle opp nok poeng så vi kan gå inn der. Men zombiene er jo så jævla treige. Ja, den får jeg ikke tak i, men det er helt greit. Ok, da går vi inn her igjen. Revolver som ikke jeg trenger, den boosten trenger jeg for så vidt ikke nå. Så kan vi gå opp her. Så var det der nede som jeg så at jeg må åpne her, og jeg må åpne der. Og det var en etasje, ja vi kan, jeg vet ikke om jeg skal få tak i den hagla, eller bare spare til... kan jeg bare spare til Assault Rifle. Og så lurer jeg egentlig også på om det er noen slutt, om det er noen slutt på disse mappene, om du får liksom noe sånn... Jeg vet ikke, noen cutscene eller noen tekst, eller... Jeg vet ikke. Men det jeg synes er litt sånn slitsomt med de... Det er moro å spille zombies, og det må meg og Atle definitivt spille mer av. Men det er... jeg synes det er litt kjedelig, i hvert fall når vi spilte da Black Ops 1 og Black Ops 2 og sånt, når vi spilte zombiene der. Så det var litt kjedelig at ikke det var noe... det var ikke noe slutt. Du kunne liksom bare holde på til evig tid, egentlig. Og det var litt kjedelig at du liksom egentlig aldri kunne bli ferdig. Men det er kanskje bare jeg som tenker det, jeg vet ikke. Hvis du klarer å skaffe deg bra våpen og bra perks og har en sånn grei plan på hvor du skal løpe og sånt nå, så er det jo, kan du holde på i all evighet. Men jeg tenker sånn YouTube-video-messig da. Fader, hvem er som gidder å se på en som løper rundt og tar zombier og kommer til runde 100 og 150 og sånt nå? Altså, jeg er imponerende av de som gjør det, men jeg vet ikke hvem som gidder å sitte og se på det. Men det har jeg sagt angående andre ting også da, med det der Pokémon... Og på sin nøstlokk-greiene også, eller nøstlokk? Nei, var det jeg sa det til? Nei, ikke nøstlokk. Nøstlokk er jo moro å se på, for det blir jo intenst, men ja, hatching. Når folk skal få tak i sånn der shiny hunting, det er det det heter. Det skjønner jeg heller ikke at folk gidder å se på livestreams og videoer av det, altså. Men, det... Skal ikke hate på noe ikke jeg skjønner, måtte på å si. Jeg kunne i hvert fall ikke tenkt meg å se på en sånn shiny hunting livestream eller video selv. Jeg synes det er moro selv å skaffe det, for det er så tidskrevende, og det er så jævlig kjedelig, og skal drive og møte 3000 eller veldig mange ganger på samme Pokémon da, så håpe at du får shinies liksom. Eller hvis det er legendaries da, og så skal du liksom stå utenfor og møte den, og så møte den på nytt hele tiden for å håpe at du får en shiny liksom. Men det er ikke alt du skal skjønne deg på, tror jeg. Rett og slett. Men da, vi skal ikke snakke om Pokémon nå, når vi snakker om zombie cubes. Veldig kult at Atla har laget det spillet her. Han lagde også et annet spill, Cow Jumper, blant annet. Jeg vet ikke om det fortsatt er på... det var på mobil. Men jeg er litt usikker på om han har... Om det fortsatt er der? Det er jeg ikke helt sikker på, faktisk. Men han har jo vel også lagd Zombie Cubes 2. For det er første jeg spiller nå, ja. Jeg har ikke spilt 2-eren, faktisk. Men ikke, fader, jeg gikk feil vei. Tenkte jeg skulle gjøre det mens... Skaffer den der, og så koster den... Ja, vi rykker å komme oss inn her. Åh, den, ja. Kanskje den har vært bedre. Så vi har pistolen og den, ja, ja. Alright, nå er vi på slot-maskinen, eller sløtt-maskinen, som jeg kaller det. The Slut Machines, hva i helsike. Jeg kan gjøre et eller annet med den. Hva er det jeg gjør? Jeg gjør et eller annet, det følger opp et meter, men... Å, der er mystery-boksen. Og den startet, ja. Jeg trenger ikke å stå ved en. Ja, men vi har en nøkkel. Er det strømmen jeg skrur på, kanskje? Nei. Å, nå er det mange zombie-cubes her. The zombie cubes are coming! Oh my god! Ow, damn! Skulle ha den her, ja, så... Spiste du nesten på meg? Prøv mysteryboksen, da. Litt mer penger. Har ikke nok enda. Det er skummelt med de zombiene som... De zombie cubesa som sprer seg. Det kan bli litt sånn kleine situasjoner ut av de. Å, ja, den tenkte jeg å kjøpe der borte også. Jeg tror det er en sånn type... Laserpistol som jeg var veldig bra å huske. Helsikkert.
Jeg husker ikke hva han... Er ikke laserpistol, kanskje? Nei, det var et våpen som var veldig bra, hvertfall. Igjen, så kan jeg ikke ta heisen, ass. Ikke så jeg kunne ta heisen, og det hadde vært heismusikk. Det hadde vært perfekt. Jeg vet som sagt ikke hva jeg skruer på her. Jeg regner med at det er en... At det er strømmen. Men jeg vet ikke, jeg tror jeg skal skaffe en kål etter hvert år. Åja, nei, bare glem det. Det var siste folk hadde. Men det er jo bra sted å holde ut der, da. Det burde i hvert fall være det. Jeg likte det våpenet også. Nå vet jeg seriøst ikke hva oppskriften er på de forskjellige... På de forskjellige tingene her, eller hvis jeg skulle klart av den. Der trenger vi nøkkel. Jeg vet ikke om vi får den her nå, eller hva som... Vi må først finne ut hva som skjer der, i hvert fall. Og så kan vi åpne... Vi kan ikke åpne her. Jeg kanskje åpner den døra der. Der er det i hvert fall en trapp. Vi skal ha gått inn. Og en rocket launcher ser ut sånn. Explosive zombie! Har vi en del armor og sånt nå, så vi burde klare oss ganske greit nå. De der slipper på seg en sånn stygg... Åh! Gugge. Nå kan vi gå gjennom her. Det er kanskje ikke lurt å gå så veldig gjennom her når ikke jeg... Ja, jeg vil ikke bli stående her. Det er en famas, tror jeg. Hvis jeg kan våpne mine. If I know my weapons, that looks like a famas. 500, veldig masse kontorer her. Da var det enda en trapp. Hva var det for noe? Pil og bue? Åh, faen. Det er det som er litt skummelt å drive og... explore når ikke du har en crawler. Nå har jeg ikke så mye poeng, så jeg må nesten bare... Gå litt rundt her. Nei, jeg tenker at tiden går sakte her eller noe sånt nå. Skal vi se. Da kan vi se gjennom her, og så må vi en dør til. Her var det et litt stort område da. En hagle og... Det er masse veier å gå her, ass. Jesus Christ. Lots of mystery paths and shit. Ja, det kan hende. Det er noen sånne hemmelige greier, men jeg må i hvert fall komme inn der først. Ikke den nøkkelen. Jeg vet ikke om den nøkkelen kommer til å være til her, eller den ene etasjen under. Nå står jeg her og venter på zombiene, for det... Plutselig så går jeg i trappa der, og så blir jeg... drept av et eller annet. Ok, jeg får snakke den døra nå. Det gjør jeg. Klink! Er det til denne? Wrong key. Ja, det var det jeg regnet med. Da er det til den under. Ok, jeg tar sjansen, jeg. Ok. Ikke noen her... Da regner jeg med at det er til den her nede. Er du den siste? Jeg regner litt med at du er den siste. Jeg skjøyte allikevel, det var kanskje ikke så lurt, men fuck it. Skal vi se. Til denne. Denne døra. Yeah. Og så er det putti. Putti døkker nå. Suit, jeg har body armor, ikke på det fulleste, men... selvfølgelig koster det penger for å komme inn der også. Ok, men da holder vi litt ut her til vi har fått nok penger til å... kom vårt inn døra der, det var 1250. Så ser det ut som det er et eller annet innover der også, men hvor er den siste zombien den da? Det er kanskje. Nei, det er flere. Er det bare sånne trege zombier igjen her nå, eller? The fuck? Hello? Hvor er du? Det er fortsatt runde 5, så det er bare å stå her og vente da. Jeg må sjekke om hvor Zombie Cubes 2 er også da, for det må jeg jo teste ut. Jeg vet ikke om de er på Steam, eller om det er noen andre steder. Jeg er som sagt helt usikker på en Cowjumper, det spillet han lagde. Det var på nyttårsaften som han lanserte det. Jeg vet ikke hvor mange år siden det er. Det kan jeg at det er veldig mange år siden nå også, men... I don't remember. Men det blir i hvert fall bra når vi får ut litt... Får ut video på den siste mappen her. Hvor i helsike er... Den siste zombie-kuben. Det har ikke gått videre til neste runde, og nå... Må jeg finne den, liksom? Er det en... Det er sikkert en som er så jævlig treg. Vanligvis så blir det såpass intenst at... At de finner meg ganske kjapt, liksom. De er raske, men nå... Det er ikke noe jeg må gjøre, da. Jeg vet ikke av den pil og bua, hvertfall den her. Det husker jeg testet ut sist, tror jeg, og det... Den var ikke så bra, nei. Skal vi se, jeg skyter den da. Hvem, hvor er den siste zombien den da? What the fuck? Sitter den fast et eller annet sted, eller?
Jeg kommer meg ikke videre hvis han ikke kommer hit. What the fuck? Jeg startet strømmen. Jeg vet ikke hvor den siste er, ass. Der! Nå! Hvor i helsike var du en liten drit? Der! What the fuck? Nå husker jo ikke jeg veien tilbake, da. Shit. Det var ned her. Det var det. Som sagt, det er veldig... Det er ikke lurt å drive og gå rundt når det er zombie, når du starter en ny runde. Ok, men det er her vi må være. Her må vi være å samle nok poeng til å komme oss gjennom de neste dørene. Så nå trenger vi en nøkkel til denne døra som var opp til høyre her. Men som sagt, også hvis ikke dere... Hvis ikke dere har spilt Zombie Cubes, så er det en veldig billig penge å skaffe det på Steam. Så gjerne gjør det. Jeg kommer til å legge linker i beskrivelsen hvis dere har lyst til å sjekke de ut. Zombie Cubes, dere skal nok finne det ganske greit hvis dere søker det opp. Støtte kompis min Atle litt, vet du. Jeg har sett at det er en del folk som har laget videoer på det på YouTube. Og mine, et par av mine videoer, som sagt tre videoer tror jeg, er laget av meg. De ligger der ute, og de har fått litt views, for det er ikke så... Det er mange videoer, men det er... For å være helt ærlig, så er det veldig mange dårlig kvalitet videoer. Du ser at det er mange som spiller det. Spiller og tar det opp på telefonen sin, og det blir ikke beste kvalitet da, egentlig. Ikke at mine videoer er så jæklig fantastiske, men... Men definitivt teste ut, det er en billig penge, og hvis dere bare vil teste ut uten å betale noe, så er det på ganske sikkert at det er, nå har jeg ikke sjekket det før jeg tok opp det her, men det var i hvert fall gratis på Android på telefonen da. Da kan dere teste ut der, og så kan dere se om dere har lyst til å spille det på PC-versjonen da. Jeg synes det er best å spille på PC, ja. Det blir deiligere å kunne løpe rundt og skyte på den måten enn å spille det på telefonen, synes jeg. Jeg har aldri vært en sånn der skikkelig sånn telefongamer eller jeg da. Ok, nå er vi inne på noen flere kontor. Fortsatt ikke noe heis, for jeg vil gjerne hørt på noen heismusikk, vet du. Det hadde vært fantastisk. Enda en trapp. Ser ut som at det er det som er neste vei vi må gå. Litt mer... Vent da, det var Max Ammo. Og mye av det her er jo inspirert på, da er jeg ganske sikker. Jeg tror at du vel har sagt selv at mye av det er inspirert av Call of Duty Zombier. Liksom at du kan kjøpe inn dører, det er mystery box. Det er runder, ikke sant? Nei, det er... Veldig kult at han har laget et spill. Laget flere spill. Ok, da går vi inn her. Er vi på noe serverrom-aktig greier, tror jeg. Fader, hvor mange dører er og greier nå. Jeg kunne egentlig gått ned også. Det er flere kontorer, tror jeg. Men da er vi inne på noe serverrom-aktig greier. Her var det en automat. Kan jeg få noe brys? Eller noen snacks? Åh, vi er inne i heisen. Åh, vi skal få lov til å ta heis! Vent litt. Der er det. Åh, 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 åh. Er det en dør her også? Vi går inn til et annet serverrom, men ned i heisen. I want to take the elevator. Den koster 1000. Det er nøkkel da. Nøkkel her inn. Nøkkel, nøkkel. Og så åpner den døra her da, eller? Ja. Og da kom vi inn her. Ok, så det var en liten sånn shortcut da. Ok, jeg tror vi skal stå her. Det er litt mange zombie cubes her. Shit, reload! Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Helt skitt, jeg tror jeg hadde fått bli det, men det ser ut som jeg har mistet en armor. Kanskje jeg ble slått? Ble tydeligvis slått. Ok, men da har vi tilgang der. Nå skal jeg ta heismusikk. Jeg vet ikke hvem etasje er jeg. Ding, ding. Oi, cutscene. Er det boss? Isn't that? Isn't that? Vent da. What the fuck, har vi slåss mot han tidligere? It is the robot from before. Ja, jeg tror jeg har slåss mot han en eller annen gang. Oh, Jesus. Er det en... Oh, fuck. Den er oppgradert. Uh-oh. Oi! Oh shit. Oh shit. Oh nei. Åh! Da treffer jeg.
Oh, fuck. Boss fight igjen, ass. Åh! Oh, reload! Han har vi slåss mot tidligere, men det er en stund siden nå. Boss fight! Åh, oh, shit! Zombie ass kicker! Det var det det stod. Åh! Oh, Og jeg synes klart jeg kaller han da, ikke en jævla robot. Shit. Han går mye da, det skal han ha. Jeg tror ikke vi skal la han kjøre på forskjellig, for det tror jeg gjør vondt. Oh, damn! Ok, jeg var halvparten nå, kom igjen. Åh, ei. Åh, damn. Vi tester denne våpenen, kanskje? Oi. Gjør kanskje... Nei! Kanskje mer skade. Det er vanskelig å treffe. Det er vanskelig å treffe den. Fuck it. Du har mer treffsikt med den. Han tåler, ass. Jeg vet ikke om vi slo han sist når vi har slåss mot den, men skal vi få gjøre det nå? Der. Casino kom... Oi, fullført til casino! Da var det på en måte den siste boss, da. Nice. Men så kan vi fortsette den der... Å komme til rundt 100 og greier, da. Ikke at jeg gidder å gjøre det, men... ja, men det er nice. Da klarte vi faktisk å slå kasino da, for det var femte etasje. Jeg trykte på den samme, vet du da. Er det en gang per runde? Nei, jeg trykte feil, jeg vil ikke trykke det. Det var allerede i femte etasje. Ja. Hva var det? Og nå kan jeg bruke den. Helsker det. Upgrade, ja, og det er pack a punch. Jeg har ikke nok penger da. Det er like mye som det er på zombieene, 50.000. Nei, 50.000. 5.000. Jeg kan jo ikke kanskje det våpen er da, for det, jeg liker jo den. Men da må jeg kanskje vente til neste runde med å bruke heisen igjen da. Nå kommer jeg tilbake hit igjen. Her er det en boost på liv og litt sånne ting. Det er kult. Da er det en sånn type slutt på å sette meta da. Det er veldig kult. For det er jo noe ikke vanlig Call of Duty zombier har. Det har jo aldri en slutt, tror jeg. Nå har ikke jeg spilt de nyeste Call of Duty zombiespillene, men ja. Det burde egentlig vært en egen sånn... Et eget... For det som er litt kjedelig, jeg tror jeg har sagt det tidligere, men det er veldig kjedelig når du liksom... Når jeg kjøper et nytt Call of Duty-spill, så spiller jo jeg selvfølgelig campaignen. Og så spiller jeg zombie-versjonen. Og så litt grann multiplayer. Det er ikke mye jeg spiller multiplayer. Jeg spilte en del multiplayer på Black Ops 1, husker jeg. Det gjorde jeg. Jeg spilte en del Black Ops 1 multiplayer. Men jeg spilte ikke så mye... Ja. Black Ops 1 spilte jeg mye zombier. Jeg fullførte vel kampanjen et par ganger. Men jeg tror ikke det var noe... Jeg må si andre spill. Black Ops 2 spilte jeg vel... Jeg synes ikke den kampanjen der var så veldig bra. Spilte litt zombierne der, husker jeg. Men jeg har definitivt løpt å spille flere mer Call of Duty zombier, altså. Det har jeg. Men jeg vet bare ikke hvilket spill det skulle vært, i så fall. Jeg fikk vel ikke fullført alle zombie-mapsa på Black Ops 2, så jeg kunne for så vidt ha gjort det. Men, nei, jeg vet ikke. Men det er jo en av mine favorittserier på kanalen som jeg har. Det er noe meg og Atle spiller Call of Duty Black Ops 1 zombier. Det er... Fy fader, vi skrek så jæklig i de videoene, altså. Det er moro å se tilbake på, også. Det ble litt intenst hver gang, det. Vi kom ikke så veldig langt, liksom. Vi var ikke skikkelig sånn MLG-opplegg der, men... Der, nå kan vi bruke den og prøve fjerde etasje, da. Nå var vi femte, nå prøver vi fjerde. Her tror jeg vi har vært, ja. Jeg likte meg egentlig der hvor jeg var, så... Vi går opp igjen, vi.
Jeg skal holde ut litt her. Jeg skal prøve å få skaffa en crawler. Var det ikke en snarvei til å komme inn der, da? Jeg har skaffa meg en crawler. Det er nok noen snarvei inn der. The fuck, hvordan er jeg kommet inn der igjen, da? Nå rundt hele veien her, tenker jeg. Der, ja. Skaffa meg en crawler, og så nå har vi jo fullført det, da. Vi har jo liksom tatt det sto at vi hadde fullført kasino. Jeg vet ikke om jeg har gjort det på de andre mapsa. Det burde jeg vel egentlig ha gjort. Vi kan bruke heisen igjen nå. The fuck? Men nå som jeg liksom kommer til det punktet når jeg packpuncha det våpenet her, jeg burde, ja, kanskje jeg skal bli i veien til mysteryboxen og prøve å få tak i et annet våpen. Det kan jeg for så vidt prøve. Vi kan åpne her òg. Og åpne litt veier og se hva vi finner og utforske the map. Nå er skurken for den mappa her død, så nå kan vi explore litt. Og det er veldig bra det våpenet her, da. Jeg vet ikke hva det heter for noe, men veldig bra våpen, og i hvert fall når det er packpuncha. Nå kom vi inn her igjen, så gikk vi hele veien rundt. Kan vi gå ned her? Jeg tror ikke vi har utforska hele veien her. Jo, kanskje. Der var det en falas. Så var det en het. Men hvor var den mysteryboxen? Jeg tror den var en etasje til ned. Hvis ikke jeg tar helt feil. Stygg. Der, ja. Pass på å bytte våpen før jeg bytter lyst i boksen, så ikke jeg bytter litt det våpenet jeg liker her. Ja, skal vi prøve å pakke kanskje pil og bua, da? Kanskje vi skal gjøre det? Derfor der er det sånn at du må lade opp selvfølgelig pil og bua òg. Det er ordentlig sånn authentic opplegg. Er det Mac 11 eller noe sånt nå, eller? Det ser vi. Det er i hvert fall ikke bra. Det var et våpen som jeg hadde som var skikkelig bra. Pistol. Og dæven, det var en litt kraftigere pistol som var litt sånn spread. Nei. Fikk jeg enda en sånn en? Skal jeg packpunche to av de? Den ene er packpunch, og den andre er ikke. Nei, vi må få tak i et annet. Nå bruker jeg alle penga her. Det får bare være. Jeg tror jeg åpna de fleste dørene og sånt nå. Nå får jeg bare skit, vet du. Fuck. Nå har jeg ikke nok penger til et nye en runde til med Packerpunch. Jeg var ikke så veldig fan av den der heller. Kanskje jeg skal bare ta Famasen, og så Packerpunche den. Nå er jeg såpass satt opp, da, at jeg kan egentlig overleve ganske mange runder. Det er jo selvfølgelig perks her som jeg kunne ha fått plukka opp, da. For å booste at jeg kom enda lenger, liksom. Men jeg har ikke tenkt å komme på oppgaven at jeg kommer til level Nei, til runde 100 her, altså. Hagla og X, veldig fan av, heller. Fikk jeg bensin? Ja, for du kan lage en sånn derre ikke kruttønne, men eksplosiv tønne. Men det er vel noe bensin og noe slag og litt sånne ting som du må blande. Men vi kan spare på noe sånn backpunch og ting som booster stats over litt, da. Det var vel 5000 eller noe. Der. Så det er både Nei, det er flere sånne Det var ikke her, det var en annen etasje, det. Det der er sånne items du kan bruke til å crafte. Det var en annen automat, det som jeg fant. Det er armor, det har vi. Jeg tror vi skal en etasje opp, men jeg tror det er på den andre sida der. Det er nok av sånt her nå, i hvert fall, når vi har kommet så langt som vi har. Jeg har ikke evig ammo på den her heller, så hvis ikke vi får noe maks ammo etter hvert, så jeg må ha et bra secondary våpen. Dæven. Holy shit, det var nesten. Kanskje vi skal bare ta for masen. Jeg vil bare finne den der automaten. Shit, nå har jeg ikke mye ammo igjen, ass. Her var den. Den booster liv og litt sånne ting. Må først få tak i et bra våpen. Tror som sagt at de skal ta en Famas. Ikke noe særlig bra ut av den mysteryboxen lenger. Jeg kan refille ammo på den her, da. Kanskje jeg skal gjøre det først. Hvor mye koster det? Kanskje 5000? Det koster 5000. Jesus Christ. Jeg er snart her, da. Jeg vil ikke Det må jo være maks ammo som kommer her snart.
har de andre våpen her også, men jeg må skaffe... Jeg tror vi skal hente den for masen, ja, sånn. Det var den der. Det er så jævlig stor spekk på den her, vet du, at det er jo faen så umulig å treffe dem. Jeg kommer ganske nærme for at du skal treffe dem, og... Ja. Veldig mange zombier på den runda her, altså. Ikke pil og bua. Fuck det. Famasen. I want the famas. Jeg er ikke så langt unna fra å... Fra å kunne packpunchen heller. Den er sikkert burst fire den her også. Det er det også. Fader var det jeg var redd for. Altså, det er noen spill som jeg liker som burst fire da. Blant annet den der... Det hadde et våpen i Borderlands 1. En assault rifle der som var burst fire. Det hadde jeg vel på den... Ja, jeg tror jeg hadde det på den Borderlands-serien hvor jeg spilte med Mordecai. Spilte Borderlands 1. Da hadde jeg en burst fire. Assault rifle. Den var jo grei, for da hadde du veldig bra sikte, og jeg fikk liksom headshots og criticals og... Men det er ikke... Opprinnelig så er jeg ikke så veldig fan av... Av burst fire-våpen. Men vi prøver å booste... 6000 koster det plutselig. Hvorfor koster det 6000 for den da? The fuck? Ok, da blir den kanskje ekstra bra da, jeg vet ikke. Vi har fortsatt ammo til å klare det her, så. Men vi har fortsatt ikke fått noe... Nei, fortsatt ikke fått noe maks ammo, ass. Den må komme snart. Men da må jeg drepe sånne igjen når de er innenfor, da. Hvis jeg dreper de når de er utenfor, så tror jeg ikke vi får den der... Da tror jeg ikke vi får den maks ammoen inne. Åh, fuck, jeg er så død, ass. Åh, jeg er så død. Nå var det plutselig jævlig mange. Ok, nå. Få packerpunch av den. Åh, daven. Det ble ikke noe laser-type skudd på, men det ble tre sånne. Ja, men det er så vanskelig. Jeg liker når det er våpen her presise. Det var litt noe mer spread på den, men jeg vet ikke om det er litt dårlig for meg. Ok, ja. Nei, jeg må seriøst få maksa snart, ass. En del som jeg kjøper 5000, jeg må få 5000, rett og slett. Ammo for 5000. Ba-da-ba-ba-ba. Hei. Det har ikke vært noen sånne særlige ting som har droppet nå i det siste, noen speedboost eller... Å, da, nå snakker jeg ute, så får du... Double points! Det trenger vi nå. Very nice. Get over here, I need some points. Men det er vel, jeg lurer faktisk på om det var det i folk ute i zombie også, at når du skulle refille ammo på den packpunch av våpen ditt, så ble det så jækla dyrt. Skal vi se, vi må refille ammo. Sånn ja, thank you. Jeg likte den best. M16 er det kanskje ned til det våpen her. Men som sagt, jeg kommer ikke til å holde på her til jeg er til runde 50 og sånn, for nå begynner jeg å begynne her allerede å bli ganske lang. Så... Om enten jeg avslutter, eller det der, de må jo se hvor langt jeg kommer da, men jeg holder på en eller to runder til, og så tenker jeg vi tar og avslutter. Da blir det en sånn en selvmordssituasjon. Vi fullfører runde 14, tenker jeg, og så, nei, 13 mener jeg, og så tar vi avslutter etter det. Nå har jeg kommet langt, og jeg får nok en del XP på det her, og får noe mer i skill points, og så får vi som sagt se om han legger til noen flere maps og sånt etter hvert. Eller flere funksjoner, og jeg må... Kanskje han bare fokuserer på Zombie Cubes 2 nå også. Jeg må sjekke om det er på Steam eller ikke. Ja. Reten og sleten. Jeg husker når vi spilte Black Ops 1 da, zombier, så var jeg veldig fan av den der M40. Og den er jo egentlig ikke så veldig bra. Heller ikke når den er packpuncha. Men... Jeg likte den for så vidt da, men... Fikk jo et par kommentarer på det, at fader, hvorfor bruker du M40? Den er jo så dårlig. Men nå i Black Ops 1 så vet jeg ikke hvem som er favorittvåpen mitt, for å være helt ærlig. Det er et våpen som jeg har i... Jeg har jo spilt Black Ops 3 zombier på fritida.
Og der var det et våpen som jeg likte veldig godt å bruke på denne Kino-deltoten. Det var et våpen på veggen der, som jeg likte, og det som er kult er at du kan levele opp våpna dine, så du kan ha, legge til sikte og legge til sånne ting på. Jeg får lage en video på det en gang, hvor, hvor dere får se. Det var en veldig kult, tror jeg, som jeg spilte det. Som sagt, jeg skulle ikke ha det våpen etter, men det var veldig deilig våpen. Det var en assault rifle, som ikke var burstfire, men jeg hadde bra sikte på den. Jeg hadde bra stability, så det var veldig treffsikkert. Pluss at jeg hadde en sånn candy-greie som... Det var noe sånn våpen som du kunne ta på de våpenene, som gjorde at alle zombiene fikk en spesiell farge. At de enten ble oransje, grønne, eller et eller annet sånt noe. Da var det veldig lett å se de, så jeg brukte det. Det er veldig noen, litt sånn trippy å se på det, for det er jo grønne zombier. Det ser ut som de der soldatene fra Toy Story, egentlig, løper rundt. Det var jo veldig spesielt. Men da ble det veldig lett for meg å se det fra lang avstand og sånt også, så det var egentlig veldig greit. Og da klarte jeg også å finne lett ut hvor huene disse var, da. Og da klarte jeg å få headshots. Så, nei, det var veldig, veldig greit. Så jeg får som sagt lage et opptak på det når jeg spiller på PlayStation etter hvert. Så vi får se hva jeg har gjort der. Jeg tror ikke jeg har spilt campaign på Black Ops 3, så det er det også. Jeg er nok veldig på at jeg liker assault rifles som har bra sikte og sånt. Jeg har veldig kul kamo på den også, en litt sånn rød-svart, sånn zebra-aktig kamo på den, og den synes jeg er veldig kul. Og jeg spiller veldig gjerrig på max-ammo og greier, synes jeg. Jeg kan huske sist gang jeg så en max-ammo, ja, men jeg klarer meg fint med de våpene jeg har her da. Nå har jeg som sagt eget liv. Jeg tror jeg har gått alle de stedene jeg har lyst til å gå i hvert fall, men vi kan jo for så vidt prøve å gå. Jeg har vært i fjerde, jeg har vært i femte. Skal vi prøve tre etasjer? Kan jeg ikke ta den opp igjen? Her har vi vært, ja. Mysteryboxen. Jeg vet ikke om vi åpner alle dørene og sånt nå her. Jeg har ikke lyst til å bruke for mye penger på å åpne dører som jeg kanskje har allerede åpnet, da. Fordi... jeg må jo ha penger til å kjøpe ny ammo. Men jeg tror det har vært bra. Vi har jo som sagt slått bossen også. Så jeg tror jeg faktisk er ganske fornøyd, altså. Her har vi runde 14, ja. Ok, nei, men det er ganske greit. Det er ganske greit. Jeg tenker jeg skal ta opp noe annet i dag også, så jeg tar ikke liksom... Det jeg kunne ha gjort da, var å spille, og så stoppe opptaket, og så heller fortsatte når jeg... Hvis jeg dabba, da. Og så heller si, ja, da har vi kommet etter runde 30, og liksom... Men jeg gidder ikke det nå, kjenner jeg. Jeg må få tatt opp noen andre videoer i dag, og da blir den videoen her ganske lang, som dere kan se. Så vi tar bare drepet et par sommer her nå, og så tar vi en sånn selvmordsgreie her. Det var veldig kult at vi faktisk slo bossen, da. Jeg kan som sagt ikke huske at vi slo bossen på de andre... på de andre maxa, det kan vi gjøre, men jeg husker hvertfall ikke det. Vi tar drepet et par zombie-cubes til her, og så... Jeg håper det føles fælt ut, men da tar vi selvmord etter det. Vi klarer oss veldig greit, så jeg regner med at zombiene tar litt mer damage for å drepe senere også, men nå har vi et våpen som gjør at vi gjør det veldig greit. Så vi skal ikke gjøre at vi gjør det. Så, ja. Nei, vi tar og killer oss selv nå. Det skulle vært en sånn der zombie som sprenger ut, så skulle vi avslutte med det. Bare spreng, bare... Avslutte med et pang, rett og slett. Jeg har lyst til å bare fortsette. Det er vanskelig å ta den der, nei, nå dabber jeg liksom. Det er vanskelig å bare akseptere det. Ja, ok. Nei, men da, kom igjen nå. Gi meg en sånn zombie som sprenger. Ja, ok. Nei, men da blir det han. Du skal få lov til å være heldig og kille meg. Du skal få lov til å ha meg til middag. Game over. Da fikk jeg fullført en level opp til level 13. Og level 14, very nice. Ganske mye XP vi samlet der, og hvis vi hadde fortsatt å spille ganske lenge også, så hadde vi fått en god del. Det er nyrekorden. Vi kom litt lenger nå enn til runde 5 som vi gjorde sist. Ok, nå har vi flere skill points, vet du. To skill points. Jeg har levelet opp for det meste damage. Skal jeg ta inn på løkka. Speed point gain. Ja, kanskje sette opp det nå. Jeg føler vi er ganske bra på damage, så vi tar det vi. Ja.
Ok, da tar vi avslutt her, folkens. Da fikk jeg spilt det siste mappet som ikke jeg hadde spilt. Jeg tror faktisk at det sa det til meg også når jeg hadde lagt ut video på det, og vi snakket om det. Altså sånn at, ja, du har ikke spilt Casino, da. Hæ? Faen, det er et map jeg har glemt, liksom. Fordi vi spilte Plane, og vi spilte Lab, og, men jeg er som sagt litt usikker på om jeg slo bossene på de mapsa. Jeg er litt usikker. Men vi tar avslutt her, folkens. Det var da videoene på Casino. Veldig moro å spille her igjen. Jeg skal som sagt sjekke om Zombie Cubes 2 er på Steam, eller hvor det nå enn er. Igjen, jeg kommer til å legge linkene til Atle i beskrivelsen på Twitteren hans, og hvor dere kan finne det spillet her og teste det ut selv, hvis dere vil det. Jeg hadde i hvert fall satt veldig pris på hvis dere hadde gjort det. Støtte han litt på det der. Det er et morsomt spill, og det er, jeg synes det. Altså, jeg er jo veldig glad i zombier. Call of Duty zombier, altså det er jo veldig inspirert av det også. Og det er jo, altså du går rundt som en sånn sirkel og dreper firkanter, det er jo det dere ser, men det er moro. Det er faktisk moro. Og sikkert et veldig chill spill. Hvis du bare trenger et greit spill å spille på telefonen nå, så går det an å gjøre det. Eller sånn som jeg liker å gjøre da, at jeg liker å spille litt spill og ha en podcast eller musikk i bakgrunnen, og det er jo perfekt det spillet her. Det har vært litt moro å faktisk sett hvor langt jeg hadde klart kommet på et av mapsa her, og bare satt på noen podcast eller musikk, som sagt, og så ser hvor mange runder jeg hadde klart å komme inn før jeg dabba. Og level opp karakteren min som bare det, men det er det som hadde også vært litt moro da, at det har vært litt mer customization-greier da, et eller annet å jobbe seg opp, for du får jo boost jo opp selvfølgelig skill points og sånt nå, men det hadde vært kult hvis det hadde vært et outfit jeg kunne gått for, eller et eller annet da, men ja, uansett, da bare ble jeg igjen, legge en likes på videoene mine hvis dere liker å følge med. Abonner er det viktigste at dere gjør. Hvis ikke dere har hørt det enda, så gjerne gjør det. Vi er nødt til å få den kanalen her litt større. Så snakkes vi i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.